Oh. Something happened. Jeg kan ikke si noe på musikken i hvert fall. Det spillet her har vært veldig stort i sin tid. Mule heter det. Det er et spill for Commodore, og det er da relansert som et brettspill. Så i regelheften til... Nå ser jeg skal ned lyden litt her. I regelheften til brettspillet så sier det at egentlig at... egentlig så var det et brettspill, men de lagde et dataspill i stedet for. Så, ja, det er sånn. Det er et videospill av et brettspill, som nå er et brettspill. Så... uansett, dette her er da Mule, og det har blitt et brettspill. Vi sjekker ut om det kan det måle seg med originalen. Hello! M-U-L-E. Ja, kult cover i hvert fall. Jeg tror det står for Multi-Use Labor Equipment. Så det er jo, ser ut som en muldyr, selv om det ikke er det, men ja. Uansett, spillet er her foran deg, og du ser det veldig, veldig sparsomt på farger, men du så på spillet også i sted, det var veldig sparsomt på farger, for det det var jo gammeldags, så det var ikke så mange muligheter med farger på den tiden. Men hver spiller har da hver sin plass å jobbe på, og sånt her. Og det er opp til fire spillere. Ellers så har jeg alt på midten her. Dette er da felles ting som alle skal jobbe for eller mot. Men, hva skal vi gjøre i spillet? Hovedmålet med spillet er å tjene penger. Men for å gjøre det så må du da utvinne mineraler. Du har Smith Ore og Christite som hovedmineralene, men du kan også tjene penger på mat og energi. Her på ditt hjemsted, så kan du da utforske og grave ut etter mineraler på de forskjellige områdene, utifra fargene. Det har litt å si det også, men det går vi ikke inn på. Så, for å grave ut her, så må du ha en mule som jobber på. Jeg vet ikke om du ser det, det er en liten sånn esel-ikon på forsiden her, og ikke baksiden. Når det er tid å grave ut her, så ser vi da på baksiden. Er det noe på baksiden her? Ja, det var det. Det var en lille på baksiden. Alt er kjent på hver tile, unntatt den lilla. Den vet du ikke om har noe eller ikke. Men heldigvis så kan du bruke mat på å gå på oppdragsverd og se på undersiden av disse tilesene. Så det grove trekk som du gjør, du samler sånne tiles. Alt du kan gjøre i spillet står her på den turn sequence. Så, vi først expansion. Da tar du en brikke ifra midten, og legger den på hvordan det er en farge her, utifra hvor du kjøpte den. Så sier jeg den sånn. Retning har ingenting å si akkurat nå. Men, så det er expansion, det gjør alle spillere an. Så er det development. Da ser du her, det er tre runder med actions du kan gjøre. Du kan gjøre to billige actions, eller en dyr action. Så må du vente på resten av spillerbanen. Så er det runde to og runde tre. Og dette her, det koster deg mat å gjøre. Mat bruker du alltid til actions. Og prisen på actions står her. En mat, to mat, to mat, to mat, en, en, en. Og det, da velger du bare disse her. Så, du kan kjøpe en mule, sånn. Ja, du kan endre på rekkefølgen her. Du kan kjøpe, eller endre på to mules i siden av andre. Du kan se på landmasser rundt omkring på hele brettet, til og med motstanderne dine. Og du kan bare gamble på puben, og du vinner alltid. Og så har du på en måte resten av runden her, som alle gjør felles. Og sånn spiller vi i gitt antall runder, avhengig om du spiller turneringsreglene eller vanlige reglene. Dette er det globale markedet, og her setter vi prisen på de forskjellige tingene, som Smith, Thor, Christite og mat og energi. Tingen er at det er veldig begrenset med ressurser her. Hvis det går tomt her, og ingen fyller på, så er det tomt. Spillet fyller ikke på av seg selv. Nei, spillere må sørge for at det er materialer her. Og det er veldig mye med å si med spillerekkefølgen og sånt, og hvilken tilgang du har på de forskjellige tingene. Så, si at du har mest penger, da går du sist i rekka. Og du får sist kjøpt her, selv om du har råd til å kjøpe det som ligger her, så er det du som får sist muligheten til å kjøpe det. Med mindre det skjedde noen endringer da i rekkefølgen, som også kan skje underveis. Og spillere i fellesskap har veldig mye styring på det her området. Hvor mye prisen kommer til å gå på ned på, hvor mye som er igjen av ressurser og mat og energi, og rekkefølgen også potensielt sett har du litt kontroll på. Du har i hvert fall, det er det som, det er spillerens felles økonomi som styrer alt det her, og det er det som er litt kult med spillet. Du kan styre en del utifra dette her. Og dette er jo det som er interessant med spillet. Det å utvinne mineraler og sånt, og det kan alle gjøre, for det er hver runde for alle spillere en ny brikke som de kan utvinne mineraler på. Så lenge du har et muldyr, eller mul, å gjøre det med, og du har energi å gjøre det med. Hvis ikke du har energi, så kan du en gang i spillet få hjelp hjemmefra, altså din hjemplanet, en gang i spillet da. Men ellers er det på en måte på egen hånd. Og det er det som er litt greit også. Det er mye kontroll. Men ikke alt er kontroll, dessverre.
Spillet kommer med to moduser, en vanlig modus og en turneringsmodus. I vanlig modus så spiller alle helt likt. De har en forskjellig rase, men de har ingen spesiell egenskap med det. I turneringsmodus så spiller alle med hver sin unike egenskap. Et par av rasene er der for å gjøre det vanskeligere for den ene spiller og lettere for den andre spiller, for å liksom kompensere for nye og erfarne spillere, og det funker helt greit. Ellers så er egenskapene veldig forskjellige, og du må bare lære deg å bruke det til når du trenger det mest. Turneringsmodusen tilbyr mye mer også med tanke på hvordan du får tak i disse tilsene i midten her. De har sånn muligheten for auksjon 4 ganger spillet, eller en gang per spiller. Og den er sikkert en grunn til å ikke spille med turneringsmodus, den er bare bedre. Og vanlig modus er litt basic, og det er ikke så mye som forskjellige turneringer vanlig, så hvorfor ikke bare gå på turnering? Men hvis du vil, vanlig modus, men jeg synes likevel det lille ekstra turneringsmodus tilbyr ikke er så mye mer avansert enn det vanlige, så det føler ikke noe hensikt med å gjøre det. Men spillet er altså litt tilfeldig, som jeg sa, og ikke på grunn av rasene, men på grunn av begivenheter som skjer. Spillet går over et antall runder, og det defineres av en bunke her. Så når du tar et kort her, i posisjonsfasen, så markerer det en runde godt. Og da ser du hva som skjer. Planet Quake! Så her setter du prisen på Crystite utifra kortet her. Og så tar du minus en blå og en lilla production values til All Lands. For dette her påvirker alle spillere. Og du vet ikke at det kommer, for det bunket her består av tilfeldige kort, og de kortene som ikke er i bruk, de går tilbake i esker, så du vet ikke engang hvilke kort du har med og ikke. I tillegg så finnes det kort som sier, skal jeg se om jeg har den her, ja. Piratskip, som bare stjeler all crystiten du har produsert denne runden. Det er så grusomt. Og, ja, altså, ting skjer her, som er litt vanskelig å forklare, eller vanskelig å forberede seg på. Spesielt så har det som sier sånn, ja, han som leder nå mister en mjul. Ok, det er greit. Og så i runden etterpå så kommer det, han som er på andre plass mister en mjul. Ok. Så hvis det er samme spilleren da, så mister han to mjul i løpet av spillet, mens alle de andre er upåvirket. Og så er det ikke bare det, men vi har også en annen type hendelse som skjer. Hver runde så kan den rike spilleren trekke et heldig kort. Ah, lucky event. Ah, så bra. Mine investeringer på en annen planet har vellykket. Nei, vent litt. Jeg er jo rikest. Så, jeg må gi det til en annen spiller, som ikke er meg selv. Da gir jeg det sikkert til den som er fattigst, eller til den som gagner minst av det. For det er det visse kriteriet her som sier hvor mye du får utifra hvor mye land du har og sånt nå. Ok, jeg gir det til hans spilleren. Hans spilleren der, han skal trekke et unlucky kort, som da skal gis til en annen spiller igjen. Og det blir sikkert meg, ikke sant, siden jeg er rikest. Men vi får se. Jo, jeg fikk det. Jeg mistet $15, fordi jeg var snill med han, så var han slem tilbake igjen. Og sånn er det. Det er en slags catch-up-mekanisme, altså innhentingsmekanisme, for hvis du ligger bak her, så kan du innhente det på nytt igjen med å få penger. Men det er jo hvis han rikeste velger da, å gi det til deg som er fattigst. Men selvfølgelig, du må jo gi det dårlig kortet til han som er rikest. Eller spørs litt da. For det her er det også kriterier som sier hvor mye du mister utifra hvor mange land du har og sånt. Så, jeg synes det er gøy med de kortene her, men jeg vet ikke om de funker helt i spillet, om det er en riktig måte å gjøre det på, for det er det som spiller, så er det veldig mye kontroll, særlig på markedet og sånt da. Men så har det eventet da, som gjør det tilfeldig plutselig, det som ellers er et veldig spillerstyrt økonomisystem, som bare hiver inn tilfeldige ting i spillet for det. Jeg har ingenting imot tilfeldigheter, men her så føler jeg på en måte det er litt imot. Jeg vet ikke, det er vanskelig å sette ord på det. Alt i alt så synes jeg spillet er gøy. Jeg synes det. Det her tilfellighetene er ok, greit nok for å være godta det, men ja, likevel. Selve totalopplevelsen i spillet her synes jeg er gøy. Du har følelse av kontroll, du kan forberede litt. Ikke på venstrene, men på det som vil skje i markedet og sånt nå, og håpe at de andre spillere spiller med. At de følger med på markedet, for hvis prisen går veldig høyt opp på, si, Mules, så vil du ikke kjøpe dem først, og det blir vanskelig å utvikle det du vil. Men hvis prisen går opp, det betyr også at du kan selge Mules til dyre pris. Det er også bra. Så det er en fin balansengang der på det markedet. Jeg liker det veldig godt, det her. Ellers så er det for troverdige kilder at spillet her skal være veldig likt dataspill. Altså det gir samme følelsen. Ikke bare samme følelsen, men det er veldig mye like systemer også. Så jeg har ikke noe tvil om at det var et bredt spill til å begynne med i tankene, men så ble det et dataspill. Så at det har blitt et brettspill av et dataspill som er basert på et brettspill, det har jeg ingenting imot. At det funker, det er veldig bra det også. Så jo, jeg har ingen problemer med å anbefale det. Spesielt ikke hvis du har spilt originalen på Commodore, da tror jeg du vil like det veldig godt.
For de jeg spilte med som har spilt det gamle, de likte det her kjempegodt. De syntes det var, akkurat som spillet de sa de. Så jeg håper, håper det stemmer. Jeg kan ikke si det på min egen erfaring. Men spille Mule, The Board Game, det en fin anbefaling. Bare være litt obs på tilfellige ting som skjer underveis. Og reglene var ikke de letteste å komme gjennom, synes jeg, men bare du får så gangen i spillet, så er det veldig enkelt å komme inn i også. Og det spilles på halvannen time med fire spillere. Det burde ikke være noe problem med det. Og ja, kjekt, kjekt spill. Ok, takk for at du så på denne episoden av Brettspill med Takras. Snakkes!